Her ved Ønskebrønnen, her er det sprudlende vann som alltid, og takk skal dere ha for alle forslag som kommer inn. Nå har jeg vært i dataarkivet vårt og funnet en utskrift av det som skal være Ønskebrønnen i dag. Og det er en litt gøyal sketsj som kan passe godt nå opp under jul, synes nå jeg da, fordi at det sketsjen handler om, det har kanskje noen av hver vært ute for. Vi skal på restaurant nemlig, og det er Arve Oppsal og Gunvor Bergqvist som sitter ved et bord, og så er Per Aabel, kelner, hovmesteren, det er Lasse Mortensen, og så kommer det inn en kokk også, og det er Arne Bendiksen. Og problemet i den sketsjen, ja, det er det der med regningen da. God fornøyelse. Ja, det var hyggelig å treffe deg, Gunnar. Og god mat var det. Ja, underbart. Ja. Hva var det for noen ting? Forekål. Jaha. Ja, men gå til hva det gjelder her. Ja. Men hører du, nå måste jeg faktisk stikke. Og sier du det? Ja. Kellner får betale. Så hyggelig deg, jeg har alltid ingen skjer. Ja. Ja. Men jeg vil gjerne betale for meg selv. Og langt ifra, jeg gjør opp jeg. Nei, hva skulle din fru säga då, hører du? Nej, ja, får vi få noter sin istället? Jag har bånga allt på en, jag är förfärlig lei för det, men vi gör ofta det här i Norge. Ja, jag förstår. Ja, vi ska nog göra det. Tack ska ni ha. Ja, tack ska ni ha. Många tack, ja. Kvissi. Nej men hallå kellner. Jag är inte långt undan här så. Nej men vi har bara fått lite att spise och lite att dricka och det är tre fulla ark här. Det här är med att bli fullt på ark och saker och i magen och du. Så ska vi se här. Jo då det stämmer nog det för vi bongar ju in på elektronisk kassaregister och det är sömmer för sig själv varje gång. Det kommer nog tränger det hjälp till det där. Nej tack, vi har varit på restaurang för. Tack. Ja det här det. Ja då vi har det ja. Ska vi se där. Det har varit mycket tal men ska vi se vad fick du för något? Jo, först och främst så fick jag bröd. Bröd. Ja, då får vi se på varugrupperna här då ska vi se. Där står det brr. Va? Brr. Alltså BR, det må være brød, ikke sant? Åh, ja. I all verden sikkert. Har du spist brød for 12,50 du da? Du er ikke syk vel? Nei, jeg var frisk innan jeg fikk se notan. Ja, og hva fikk du noe mer? Jo, og så fikk jeg forekål. Forekål, ja, skal vi si SPKF? Nei, hva er det for noe da? Keller! Ja, er det så vanskelig dette da? Ja, det er det. Skal vi se? Den må jo være kodeekspert for å finne ut av dette her. De mener kodetegnene for varegruppene. Ja. Det er så lett på norsk som det går an. K efter kaffe, kan ja. Det være bedre? Det var damen som drakk kaffe, ikke sant? Ja. Jeg håper den var god. Ja. SP, det er smør og brød da. Det var også fruen der som tok til seg det. Så er det min, det er mineralvann. Vær så god. Ja vel, ja. Ja. Jaha. Men, var det min forekål? Nå ska vi titta där, var finns den? Jo, det är VM, det är varm mat, det är inte så. Nej, är det för något tull då? Kan vi inte ha spist 6 forekål väl? Nej, kan inte tänka mig det. Ikke hvis de hade smakt på en sån. Ja, men det står ju 6 VM står det ju där. Ja, men står inte 6 VM. Ja, men det är 6 som är kodetal. Hvis den finner forekålet här så är det kodetal. Ja, men ja. Men nå ska vi se. Men den lange raden her som begynner der og går ned der og går dit, hva er det for noe? Usk, jeg er rent flau, ja. Det er bare 2 dry martini, men det tar jo sånn plass om noe, ikke sant? Skal vi se? Ja, men 2 dry martini, det kan ikke bli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 poster. Jo, det merker jeg, men det gjør det det står her, altså. De skjønner at alle tall som det står 2 etter, T-O altså, det betyr total. Ja, men det kan jo ikke bli total 1, 2, 3, 4 ganger på 2 drinker. Nei, det høres jo vanskelig ut, men det gjør det altså. Jo, det gjør det selvfølgelig. Det assumeres hele tiden. Ja. Så dry martini, den består av gin og vermut. Ja. Skulle helst det da. Ja. Og her har vi den første drinken. Jaha. Her ser du, der står det en brr, ikke sant? Jo. En B, R, det er brennvin, det heter, vet nok de, ikke sant? Ja, gin. Så har vi V, det er vinen da. Det blir vermut, så det blir 4,75. 2. Ja, men de sa jo nettopp at det var 1. Ja, men jeg sier 2 nå, for at det står total efter det er bare 2. Det har ingenting med, det har ikke noe med hvor mange nummer fruen har fått. Det er ikke noe med det. Skal vi se, det er brrr, og så kommer det 2 igjen der da. Til. Ja, nei, det er totalen den andre din, og så total for den første der, og så kommer den andre vermeten der, og så total for den. Og der blir det total så mange ganger, så det går aldri til total. Skal vi se, det er altså, den første din. Ja, altså, unnskyld meg, men det står jo VM, nei, KM står det der jo. Nei, står det det? Ja, KM ser der da. Ja, det gjør det. 2 ganger står det KM. Ja. Og hva er KM? Kassamanko, kanskje? Nei. Gjett en gang til, altså, skal jeg si det. Det er kold mat. Kold mat, det er KM. Ja, men har du fått noe kald mat, du? Ja, forekålen var jo litt kald, forstår jeg. Åh, da skal jeg klage på kjøket. Jeg fikk en kake.
Kake, ja. Ikke si noe. Ikke si noe. Vi skal finne kaken. Ja, ja, ja. Det skal vi se. Der. Det er kaka. K-A-3. Hva? Nei, det er meg det der. Det er meg, ja. Det er Carl. Sier du ikke det? Det er Carl Andersen, ikke sant? Det er kellner nummer 3, Carl Andersen. Jeg skriver det sånn. Jeg er litt feil. Ja, ja. KM. KM, det er kanskje hovmesteren, det da, kanskje? Nei, takk. Vi har en finsk hovmester. Vær så at jeg er hovmesteren. Snakker bare finsk. Jeg skjønner ingenting. Å, nei, nei. Er det noen ting jeg kan hjelpe til med det? Er det ikke morsomt da? Hva? Ja, altså, de kan få bli med på denne brainstormingen her, de også. Hva er KM? Ja, KM betyder liksom noe kald mat. Nei, ja, nei, vi har ikke fått kald mat, vi. Ja, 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 ei, nyt täällä on pielessä kaikki, täällä on yhtä sekaista kuin... Hør på det der, sånn snakker vi fint, det er ikke morsomt at du skjønner. Men diger fulle. Martinsen! Martinsen? Det var Andrea, jeg kunne gi meg katten på at Martinsen var med på noe. Ja, nemlig KM Kokk Martinsen. Martinsen, hva betyder KM så? KM betyder kald mat. Nei, men vi har ikke fått kald mat. Nei, men den KM. Ja, det er Bæret. Hva? Bæret? Bæret. Ja, men vi har ikke spist... Lille rød cocktailbæret de fikk i. Det er kald mat. Mener de at det lille bæret oppi der, det var KM? Det var kålmat, så har de fått to dra i Martini, så her det ble to KM. Den lille pinnen som sto i bæret, den med hanene på. Og hva er det så det? Det er bøk. Div, står det. Div. Diverse 050. Hva? unnskyld at jeg er så frekk å spørre, men koster den pinnen 50 øre? Mhm. De kunne ikke veksle den i 2,25-åringer, vel? Takk, takk. Nå er allting i ordning. Ja, takk skal du ha, mann. Takk. Da skal vi kanskje finne, da. Først så var det altså den colaen din, den kostet altså 1,35. Nei, men det er feil regning. De har bedt om feil regning. Det går jo med regningen her i lommen. Det var jo en del, da. Den er til de to tykke damene med hødlene borte. Ja, men herregud, jeg har jo stått alle sammen og reklet ut at det stemmer. Beklager så forferdelig at de skal utsette seg for sånt i Norge. Vi bruker aldri å gjøre feil. Nei, ja, ja, ja. Ordentlig. Takk skal du ha, da. Takk, takk. Mange takk. Ja, ja. Vi får begynne forfra igjen, vi da. Skal vi se. 4 gør, 3 buss. Og 7 kerker. Kevin! Kan jeg hjelpe med noe igjen?